Ja, det er adventstid og 1. desember, og jeg skal lage en serie med gaver ifra hver dag. Så du åpner luka, og så får du høre litt av de forskjellige livsenergiene og nøklene. Så følg med nå gjennom desember. Det blir spennende. Det første jeg skal lese om, er livsenergi 1. Og livsenergi 1 har sitt senter under haka. De legger øynene litt over. Og så er de ydmyk av natur. Da leser jeg Livsenergi 1. Er du opptatt av det vakre og enkle og ser etter det gode i andre mennesker? Er det viktig for deg at du ikke dømmer andre, men behandler dem som likeverdige? Er du en som føler medmenneskelighet når noen gråter eller trenger hjelp i en vanskelig situasjon? Er det rørende å ta farvel etter at du har etablert en god og stemningsfull relasjon med familie og venner? Foretrekker du det enkle og rene fremfor det overfylte? Liker du klær, biler og byggverk som har estetiske, fine linjer? Er det å være ærlig, oppriktig og oppføre seg etter gjeldende normer viktig for deg? Er du andektig og liker å gjøre det pent og ryddig? Kan du sitte og se på skog og fjell og føle at du er i kontakt med en uforklarlig og eksistensiell energi? Da kan det være at du er livsenergien. Tusen takk. Så ses vi i morgen.